200 som jeg sagde, og 80% som var gode i Nias. Jeg forstod du som at du også etter hvert som du har møtt alle de ungene og alle de foreldrene, at du ble en slags kjendis, og at du etter hvert plukket på mange grupper. Men du, målet med denne reisen jo først og fremst i ungdommene båtfølgene. Ja, klarer jeg det? De aller lover fleste klarer. Ja. Hvis du skal snakke om strykprosent, så omtrent lik null. Akkurat. Og det fordi at de får så mye praksis. De styrer båten, de med på alt det praktiske, og de ser sjømerken, og det noe helt annet enn en båtfølgeprøve eller et kurs hvor de sitter i et klasserom. Båtspråket heter en pantry. Jeg trodde det var et klassplagg, for å være helt ærlig. Og her står jeg sammen med Jeanette Mathisen, som i tillegg til å være kokk I The Flying Culinary Circus, også frivillig matros på redningsskøyta Uni Oslofjord. Nå står du her I dag, og jeg håper at jeg ikke ramler ut I sjøen, så du må redde meg, det tykker jeg gjør. Du skal ikke være matros, men en matmor, og du skal altså lage mat som passer I båt. Det riktig. Hva du har tenkt å lage for oss? Vi skal ha en hovedrett. Det blir sylta laks I en sånn fresh sommersalat. Masse gode ting. Og så blir det en dessert med jordbær, altså ingen sommer uten jordbær. Ingen sommer uten jordbær? Heller ikke I båt? Nei. Det blir mascarpone og litt ristet kokos der. Og det jeg håper med nå en forrett av kveite I tynne skiver. Som du skal marineres med soja. Og så deilig kveite. Det bruker jeg fisk sammen med slektingen min, Otto Nordbotten på Hitra. Eller Fjellberg, for å være nøktig. Det veldig godt. Kan man spise? Ja, det sånn carpaccio, sånn tynn. Ja, så herlig da. Akkurat det har jeg veldig gjerne likt å oppleve. Hvordan det ikke aldri ramler sjøen, men sånn at man ikke kommer ned under. Det sånn at man skal bare oppleve. Ja, hvor det sunnet? Sunnet? Hvorfor? Nei. Hva? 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 H
som bare kan du gå Hun bare helt topp. Hun den nydeligste lille piken jeg har sett noen gang. Og så den stemmen, den jo helt ubeskrivelig. Ja. Gud, jeg ikke så fint. Ja, men det var ikke de der nede. Og den blir bra. Det jo bare meg. Med moren hennes, og hun var jo også så nydelig. Velkommen tilbake til Sankthansaften I Vålen, hvor vi I ferd med å holde en nasjonal dugnad for redningsselskapet. Over 1 million norske tv-serier så årets utgave av Norske Talenter-finalen, der 8 år gamle Angelina tok en soleklar seier. På scenen står Angelina klar med Summertime. Sammen med Jeanette, og vi har kommet fram til min favorittdel av et hvert måltid, nemlig dessert. Dessert best del. Jeg må bare... Det kjempe!
Ja, hun heter Karina. Hun ble jaget bort.